Där, du säger höjre, höjre. Oh wow, kom du för att jag löpade om skogen. Jag kommer du förlåta dig. Förlåta mig. Jag håller ryggen. Håller du han? Inte bokstavligt talt. Det har varit lite homoigt. Ta du. Har du smoke? Crouch, jag har smoke. Crouch. Smoke den dör vi kommer in så smoka här. Wow! Hur? Åh, vann min A5 med lågen. Du kör om Martin! Det hör jag, Martin. Jag trodde du sa Martin. Alle ser på meg, Alle. Jag trodde du sa Martin. Hver gang. Ole! Alle, se på meg, Alle. Nei, Ole, hvor han? Jeg vet ikke. Jeg ser det! Nei, det var du! Nei! Du vinner jo også. Ah! Jeg tok en! Jeg tok en! Jeg kan si det. Det er noen som har en seek spot, så jeg kan gå inn i et skap. Og i et kjøleskap. Låt, det har vært så gøy. Abyss-skutt! Jeg vet, det er så fett! Vi er jo hekseri nå, I promise you. Hallo? Jeg tror ikke jeg er trygg å stå der. Verden seek, det har vært så rått. Åh, faen! Jeg er på laget ditt! When you try your best but you don't succeed. Hey, du fick ett kill bort det. Ja. Woo! Au. I got the win. Ja, det var fan. Jag tryckte fel knapp. Ja, ah, ni är smok. Tack för det. Hva faen var det der, Martin? Flasher du bare? Nei, det vet ikke meg. Fuck you! Jeg satt fast i en busk. Volle lole, gå volt fra deg. Satt du fast i busken? Nei, det er en decoy. Det er en decoy. Den er ikke farlig. Vi to sitter på huset. En hitte. Wow! Ta Oh wow. Så du det, Ole? Oi, så du det, Ole? Nei. Nå, jeg så en fyr døde som bare fløy i noven over taket. Der ja. Har du på å si Marte, men... Jeg heter Martin. Åpne! Ole, faen, hva kan du prate om? Jeg til høyre. Hå, hallo? Nei, ok. Ja, hva det dere sier nå? Vil du sånn, Martin? Surprise, motherfucker! Jeg har det! Der. Nice. For et skillstil. Marte! Hva det som skjer med verden? Jeg tenker... Så du trappa. Ordentlig nødskap. Du så den i droppa. Takk. Kom, Martin. Du klarer det her. Jeg blir det nødskapet med auto. Kjøp! Du har ikke tid, ta gisle. Nå har du ett minutt på deg. Er du klar der? To no-scopes da, to no-scopes. Vi går på det. Sorry! Oi! Ole! Var det da? Ja, du tar meg! Hei!
det alltid var, alltid har du fått kill. Å herregud. Jeg hadde ikke håpet at noen skal skyte meg hver gang jeg kommer ut til hjørnet.